Dette er Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. Fritidsfiske er i forandring. Det blir stadig mer spesialisert utstyr. Kvaliteten blir bedre og bedre. Og jeg tror kanskje at prisene strengt tatt går nedover. Og ikke minst, kunnskapen har skutt i været. I dag vet vi mye mer om hvordan man skal fiske for å få spesifikke arter. Jeg tror dette jeg ikke tar på, men det har kanskje dem som jeg snart skal introdusere. Jeg tror fluefiske noe som vokser på seg med flere fluefiskere. Hypotesen min nemlig at fritidsfiske, i likhet med jakt, blir stadig mer hobby og litt mindre viktig som matauk, altså det større vekt på opplevelsen enn matauken, selv om maten fantastisk. Jeg har et par som hevder at de skal lære meg fluefiske, og dere lytterne skal absolutt få lov til å høre det, hvis det noen gang skjer. Årsaken til at jeg vil lære det, at det skjer som en veldig sånn aktiv måte å fiske på, og en måte som krever noe mer enn en annen fiskemåte som jeg også elsker, nemlig mark og dupp, mens jeg tenker over livet. Våres egen vinekspert, en kulturell oase, en livskunstner som spiller bluesgitar langs livets landevei, radiostemmen fra Norges Jeger og Fisk, Espen Farstad, hjertelig velkommen. Tusen takk. Hva betyr fluefiske for deg? Nei, det den morsomste fiskeformen, det helt riktig, og den jo den som jeg har via mest tid til i livet. Det den jeg gleder meg til å dyrke når sommeren kommer, så det vinterens trøst også. Så fluefiske bærende tvers gjennom året, rett og slett. Det vel en periode på høsten hvor jeg jakter så mye at jeg kan innrømme at det ikke lengst fram i pannebrasken, men så feller jeg et eller annet dyr, og så tenker jeg at her var det jo noe døbbing eller noe fjær som jeg kan bruke, og så vi i gang igjen. Ja, apropos jakt, han nok først og fremst jeger, bautene våre fra innlandet, men han har nok også fisket egentlig mer enn de fleste i kongeriket. Våres egen rypedoktor, med 6 frysere fulle av vilt og fisk, mann som jakter når andre kviler, hjertelig velkommen til deg, fagsjef i Statskog, Jo Inge Bleisjeberget. Hallo, hallo. Takk, takk. Nesten et retorisk spørsmål, men interessant å høre, Lell. Hvor viktig er jaktopplevelsen for deg? Nei, det gjør vi meningen med livet, det. Så viktig kan jeg si. Det er så viktig at jeg har planlagt store begivenheter og egentlig innrettet livet mitt etter det, det må jeg si. Du rakk et eget bryllup? Ja, så vidt, ja. Ja. Jeg skal nå introdusere dagens ekspertgjest. Han er landets eneste høgskolelærer i fluefiske. Han har en lun, underfundig humor. Han er selvfølgelig musiker, og det henger kanskje sammen med det med humor og musiker, for han spiller munnspill. Hjertelig velkommen tilbake til oss, Tore Rygren. Tusen takk for det. Og da kan jeg spørre deg, hvor viktig er jakt og fiskeopplevelser i livet ditt? For du er også jeger, nemlig. Nei, det er det livet roterer rundt, egentlig. Det er sentrum, det er kjernen, navet i universet. Det er vel så enkelt, tenker jeg. Men på hvilken øke jakter du? Jeg har jakta det aller meste i norsk fauna, men jeg fisker jo mer enn jeg jakter, så tida strekker ikke til absolutt alt, så nå går det mest i elg nå siste årene. Men jeg har hatt fuglehund, og jeg har jakta fugl og rype og rådyr og rev og grevling og det aller meste. Mm. Jeg vet nemlig at du har en sånn issue på ammunisjon som vi skal ta med en Jo Inge på et passet tidspunkt. Ja, kan vi gjøre. Ja, det spørs om det passer akkurat nå, da. Men, Det passer ikke nå, for i dag har jeg nemlig tenkt at vi skal lage den norske flueboksen. Planen min er at det er ambisiøst. Ja, det er veldig ambisiøst. 10 fluer skal være nok. Og kjære lytter, Espen, han har tusenvis av fluer. De er kjøpt, og de er sjølaget, og han kompletterer sikkert med hundrevis av hvert år. Og han, Espen, er en smågutt i forhold til en Tore Rydgren som har tusenvis bæret på vesten, som han trodde at mestet for noen år siden, og forsikringsselskapet virkelig begynte å lure på hvordan personen de hadde forsikret. Altså, med dette utgangspunktet, skal vi ende opp med 10 fluer som du strengt tatt skal greie deg med. Jeg aner ikke hvor vi skal begynne, men helt stuerent tror jeg ikke dette blir, Tore.
Nei, dette blir stygt, og det blir vondt. Men det å klare seg med bare 10 fluer i løpet av en hel fiskesesong, det blir jo omtrent som Breisjøberget, som klarer seg med bare 6,5. Det er kompromiss, Tore. Det er kompromiss. Men du, vi snakker jo art, temperatur, insekter, imitasjoner. Er det over... På hvilken måte skal vi angripe det her? Nei, vi kan jo starte med å dra fullstendig i nødbremsen og si at vi kan klare oss med én flue. Og da kan vi jo si som salige Fridtjof Nansen, at hvis du gir meg en boks med fyrstikker og noen March Brown, altså en våtflue, da skal han overleve i fjellet hele sommeren. Det er nok mulig. Og det samme kan du egentlig si om flere fluemønstre, men det er ikke det fluefiske egentlig handler om. Det handler om å fange fisk, selvsagt, men det handler også om litt om hvordan du fanger fisk. Så for oss ihuga fluefiskere så er det jo viktig å prøve å imitere de naturlige byttedyra til fisken, prøve å etablere og ta til oss nok kunnskap til at vi klarer å overliste fisken på en måte et faglig grunnlag. Det er det som er gøy. Espen, tror du vi har sjanse til å komme ned? Dette er jo en sånn... Det er alltid artig å høre fluefiskere med en sånn type innledning som det Tore har her. Det er altså den intellektuelle utfordringen med å slå en skapning som har hjerne på størrelse med en ert. Det er jo det vi egentlig snakker om. Ja. March Brown, sa Fridtjof Nansen. Det var ikke Mark Brown? Kan det ha vært det? Han har egentlig vært markfisker, hvem vet? Vi avgrenser litt av Tore, for vi skal ikke snakke laksefluer denne gangen. Nå snakker vi i bunn og grunn ørretfluer, liksom sånn, og som også kan brukes på harr og røye sik, liksom, men det er det vi snakker om, ikke sant? Ja, innlandsfiske. Vi ser bort ifra sjø og laks. Da skal vi klare tid. Da skal vi klare tid. Jeg gleder meg. Ja. Jeg er spent. Hvor starter vi, Tore? Ja, vi kan jo starte med å bryte litt med premissene, da. Jeg har forberedt meg litt, juksa litt, sånn Ingrid Espelid Håvik kruspersillesak. Så jeg har jo ikke nøyd meg med 10. Ja, det ryker opp allerede der. Det ryker i starten. Vart for vondt. Det ble for vondt med bare 10. Altså, det ble et sånn mentalt sjakkspill mellom meg og Lista her, og Lista vant, på en måte. Så... Jeg endte opp med 12 mønstre, men der jeg har noen gode unnskyldninger da for å ende opp med 12 mønstre. Den ene er liksom litt sånn historisk betinget, at man kan trekke linjene helt tilbake til den første sportsfiskelitteraturen som ble utgitt i 1496. Det var en liten pamflett skrevet av Dame Juliana Berner, som ga ut en instruksjonshefte i fluefiske, hvor hun anbefalte 12 fluer. Så vi er på en måte på solid historisk grunn, og når vi fortsetter tradisjonen da med å ha disse 12 fluene. Vet du, den, jeg synes kanskje begrunnelsen var god. Også, Kara, jeg synes det var, han greide å prate seg opp til 12, følte jeg. Jeg kommer unna med det. Altså valget av fluer vil avgjøre dette, ikke innfallsporten. Nå synes jeg vi skal komme i gang. Hvor skal vi begynne da? Skal vi begynne i vårløsningen, eller hvordan gjør vi dette? Det er helt riktig, Jetta, Espen. Vi begynner i vårløsninga, men først så vil jeg bare ta noen sånne forhåndsregler her, og man må jo se at det er noen lokale variasjoner. Det er forskjell på om du bor i Kautokeino eller Lindesnes. Sånn på måned og insekt og når på året og sånne ting, så er det litt variasjoner. Så anbefalingen min er å ta det her som et utgangspunkt, og så jobbe fram sin egen flueboks til der du bor, i de vannene du fisker, basert på den erfaringen du har. Det tror jeg er et godt råd. Jeg husker veldig godt for noen år siden, Tore, at jeg var i kontakt med et imitasjonsfluefiskemiljø, altså tidlig på 90-tallet, ganske tidlig da, liksom i den greia, fra Tromsø. Og der var det noe som het Arktisk Fluefiskeforening. Det var jo egentlig bare en gutteklubb som likte å svinge stanga i elvene inne i Indre Troms, ikke sant? Men de tok det helt ut og hadde kartlagt hvilke fluer og satt fram sammen sine egne bokser med sine arktiske fluer da, som var tilpasset der oppe. Det var veldig inspirerende for oss som kom sydfra og så hvordan de hadde gjort dette her. Veldig spennende.
Ja, det stemmer, og jeg kjenner det prosjektet, og det som er litt gøy er at nå bare for noen uker siden så er det en kar fra Tromsø som har bundet opp hele den serien og lagt det ut på et Facebook-forum, så den arktiske flueboksen, den lever videre i beste velgående. Kult! Ja. Men for å velge fluer, uavhengig av sesong og måned og vårløsning eller ikke, så er det på en måte i litteraturen og gjennom min erfaring også, så er det er tre faktorer som er viktige når du skal velge en flue. Altså, hvilken flue skal jeg sette på i dag? Og det er størrelsen på flua. Det er det aller viktigste. Silhuetten, avtrykket til flua, det er nummer to. Og som nummer tre så kommer farge. Altså farge er en ganske sånn underordnet faktor når du skal imitere fiskens byttedyr. Men så kommer det også, dette er på en måte kjent stoff, Espen, ikke sant? Dette har du vært borte og hørt om før. Men på toppen av det hele så har jeg en annen kjepphest at det som er enda viktigere og som trumfer alt, det er klekkemønstre og oppførselen til flua på vannet. Altså hvordan du fisker flua, det er kanskje det aller, aller viktigste. Presentasjonen, som vi ofte kaller det. Mm-hmm. Helt riktig. Mm-hmm. Nei, altså jeg har startet i vårløsninga, jeg har startet i mai, gjort det enkelt, og da er det jo fiskens viktigste byttedyr gjennom året, kanskje, det er mygg. Så vi må ha med noen myggeimitasjoner, og der har jeg valgt en kjent gammel traver som heter Griffith Gnat. Det er en tørr myggimitasjon. Det er en solid flue som er kanskje ja, en sånn solid multiimitasjon som kan fiskes under mange forhold, men fisker veldig bra som tørr mygg. Nå skal vi ha med alle lytterne, inkludert programlederen, og for å være helt sikker nå, snakker vi om en flue som ligger oppå vannoverflaten, og vi snakker om en tørr mygg. En tørr mygg er en mygg som ligger oppå. Det er en som har klekt. Takk. Som ligger oppå vannfilmen. Men kanskje enda viktigere er de myggene som er under vannet, nemlig myggpuppene. De også er veldig viktige å representere og ha med i flueboksen. Kanskje litt utradisjonelt. Den vil kanskje ikke være med på alle sin topp 12-liste, men for meg så er bøssere. Altså det er et sånn generelt begrep om mygglarver. Det er veldig viktig. Viktig for meg både i vårfiske og videre utover. Mygg er generelt et bra tips over det ganske land. Det er jo undersøkelser som viser at i mange, i hvert fall stille vann, så er jo mygg utgjør opp i 70% av fiskens matkilder gjennom året. Mm. Så det at vi fluefisker ikke fisker mer med mygg, det er jo litt merkelig. Ja, men Tore, jeg må litt inn, du har jo selvfølgelig rett i det som sånn intellektuell tilnærming, men også jeg kjenner, situasjonen er som følger. Det er krokus i bedet hjemme, og jeg drar opp i skaven og tenker, nå endelig, fram med femmerslanga, det er jo som å få på seg småsko om våren, ikke sant? Du er lett på tå der ute i skogen, og så kommer du opp i skaven, og der ligger jo snø i nordhellingene, og vannet er svart og dypt og mørkt, og den myggen som fisken sparsomt vaker på, den er da på størrelse med et kvart fyrstikkhode, og fordommen du skal bruke, den er bare marginalt tykkere enn det håret som du snart ikke har, og du legger ut, og fordommen ser ut som en tømmerstokk på vann, og alt er bare vondt og vanskelig. Det er jo egentlig ikke noe gøy å fiske med mygg! Det er jo fluefiskerens mareritt dette her, å havne i en sånn situasjon. Jeg vil jo reformere det til å si at det er fluefiskerens Formel 1-sport. Det er jo, myggfiske er, det er kult, og det er vanskelig, men det kan gjøres litt enklere. Det å fiske med disse myggpuppene, disse bøsserne, det er med på å bedre oddsa betraktelig. For da har du en sjans også under vann i tillegg til disse tørre som ligger oppå. Så jeg fisker ofte en kombo med en tørr mygg oppå, og så henger jeg en sånn myggbøsser under 10-15-20 centimeter under, og i 8 av 10 tilfeller så er det den som blir tatt. Mm. Har du bare en, eller har du fler? Som regel så fisker jeg bare med en. Noen ganger så fisker jeg med en sånn såkalt washing line også, med flere myggeopphengere innover på fortommen, så en tørrflue ytterst. Men det er mer en sånn båtfiskeløsning da. Ok, så du fisker med her samtidig? De to... Mm. Men det tæller som to ære, altså. Så det, ja.
Det en teller som to. Nå skal jeg holde hva jeg lover. Ja. Mygg og myggpup. Ja. Nummer tre på lista, det Volley Bugger. Det et, også en kjent, gammel, klassisk streamer som kan imitere alt fra småfisk til igler og litt av hvert. Sånn, ingenting, ja. Sånn litt større matemner da, som fisken bryr seg om. Den rett og slett med fordi vi trenger én streamer i boksen, og da blir det Volley Bugger i dette tilfellet. Og det en flue som fisker jamt bra gjennom hele sesongen, både på fjellet og i lavlandene, både i elv og i stillevann, så den må vi ha med. Men den svart. Kan være svart Volley Bugger, helt plain. Vi må rase litt videre da. Så kommer vi til, også utover i mai, så da begynner de første døgnfluene. De hellige døgnfluedagene som starter, og Espen tar på seg slips når han skal ut og fiske. Neida, det er liksom sånn, litt sånn følelsesmessig viktig for fluefiskere når døgnfluene kommer. Og i hvert fall noen steder på Østlandet så kan du oppleve de første døgnfluene sånn mot slutten av mai. Da kan de dukke opp både på skogsvann, men også i småelvene så kommer disse små rodaniene, en type døgnfluer, kommer seilene nedover som små seilbåter. Og da må vi ha noen døgnflueimitasjoner. Det finnes mange ulike døgnfluer. Jeg tror det 43 ulike arter i Norge. Og vi med 12 fluer så klarer vi ikke å imitere alle. Og det kanskje heller ikke noe mål. Så jeg falt ned på én døgnflueimitasjon, som en sånn multi-imitasjon, som ekstremt fishy, og som på topp 10-lista til veldig mange fluefiskere, og det en Parachute Adams. Den vil kunne gå for å være de fleste av de døgnfluetypene som vi har. Kanskje bortsett fra de aller, aller største, som jeg skal komme tilbake til etterpå. Kan jeg skyte inn en liten sak der også, Tore? Jeg må kommentere hele veien, for dette jo kjempegøy. Du, Rodani, dette jo latinsk. Ikke sant? Dette latinsk. Og så Parachute Adams. Alle hører jo at det engelsk, ikke sant? Altså en fallskjermflue, som det vil hete på norsk. Adams jo et engelsk navn, fordi dette jo en gammel engelsk flue. Så vi beveger oss i tre verdener her. Norsk, latin og engelsk. Om hverandre. Og det er egentlig veldig fint. Det det jeg skal frem til, at det fint at vi prater om det om hverandre, for det var en periode hvor litt sånn stiff upper lip fluefiskere likte å briljere med latinske navn på alle fluene. Og jeg husker jo en gang jeg var nede og skulle fiske sjørett på en odde nede i Asker, og så står det en fyr og fisker, og så kom bort til meg og sa, ja, så fisker du med flue. Ja, jeg skal prøve meg litt med å se hva fisken spiser. Åja, du en av disse imitasjonsjævla, du har sånn. Så det var et hatforhold til en del av det der litt snobbete fluefiskemiljøet. Så det bra at vi kan prøve å... Vi prater gjerne latin, men putter på norske navn der vi kan. Ja, det er blitt litt sånn pussig jargong med at man i Norge så slenger man gjerne på noen sånne latinske fraser i histopist, men presisjonsnivået på det ganske lavt. Jeg ser mange norske fluefiskere langs norske elver som står med stor overbevisning og peker på en døgnflue 28 meter unna og nevner latinsk navn uten helt å kunne si det med sikkerhet. Man må i hvert fall ha mikroskop i mange tilfeller for å kunne bedømme art. Så, ja. Men det har blitt en jargong. Det dagligtale blant mange fluefiskere. Men vi skal prøve å holde det på et noenlunde folkelig nivå her. Men Parachute Adams, altså, så det, fisken ikke mer kresen enn at selv om det kanskje en litt annen døgnfluesort som klekkes, så går den på den. Ja, det min erfaring. Det noen unntak. Det ene unntaket kommer i den neste flua her. For den Parachute Adams, det jo det vi kaller en dønn, altså en nyklekt døgnflue, som akkurat har steget opp gjennom vannfilmen og klekt ut og flyter oppå. Det som også veldig viktig i mange tilfeller, det disse klekkerne, altså det stadiet hvor døgnflua henger akkurat i vannfilmen, og da skjønner fisken at dette lettvinn mat.
dette tar vi. Og da hender det at fisken blir selektiv, som vi kaller det, at den spesialiserer seg på å spise bare de som henger liksom litt med rumpa nedi. Og der kommer det inn et annet mønster som jeg gjerne vil ha med, og det er en klinkhammer. Det er en, også en tørrflue, en døgnflue, som er bundet på kurva krok. Så den ser ganske lik ut, men den har ingen halefjær, ingen halestrå, og den flyter med rumpa hengende nedi. Og jeg vil gjerne ha den mørk brun, for da vil den også kunne fungere strålende på den neste døgnflua som er viktig utover i mai, og det er jo myrdøgnflua. Norges mest vanlige døgnflue finnes i veldig mange skogsvann og utbredt i hele Norge. Det er marginata, ikke sant? Marginata og vespertina. Det er myrdøgnfluene våre. Veldig viktig, veldig viktig i skogsvann, og særlig viktig på Østlandet er disse marginata og vespertina-klekkingene. Men vespertina, det altså du snakker om selektiv ørret, her kan du virkelig bli gæren, Tore, når de driver og tar disse klekkerne, det spruter rundt beina, bokstavlig talt rundt beina på det, når du står med svære ørretter, og du får den bare ikke til å ta, du endevender flueboksen, du selger fiskestanga di for en slikk og ingenting, og begynner å google etter golfkøller med en gang, altså, det er helt, det tar helt drepen, det er virkelig ikke noe som er verre enn dette. Jeg hadde en opplevelse på det der i Femundsmarka for mange år siden. Når jeg var relativt ung og nyklekka fluefisker, som det heter, så var jeg oppi der og kom opp i en vanvittig myrdøgnflueklekking. Og fisken gikk og vaka, som du sier, og slurpa og spiste, og det var liksom ikke måte på. Det nærmeste jeg hadde av fluer, det var en black gnat, altså en helt svart døgnflueimitasjon med hvit vinge. Og det var ikke snakk om. Den tok ikke den for alt i verden. Helt til kompisen min fant ut at ok, disse myrdøgnfluene som sitter ute der, de har jo brungrå vinge. Hva om vi da tar litt jord, og så farger vi vingen bare med gniden litt i jorda? Og han gjorde det, og fisken tok med en gang. Så da løste vi problemet, fikk farget vingen litt grann sånn skittengrå. Da tok de. Kling, apropos det som Espen var inne om i sted, klinkhammer, fikk vi plutselig et tysk innslag her, eller? Nei, det er et nederlandsk innslag. Det er en flue som opprinnelig stammer fra Hans van Klinken fra Nederland, men den er oppfunnet på Hummelvoll camping langs Glommas bredd. Ja. Det er... Og det er også en sånn, i hvert fall i min bok, det kan sikkert diskuteres, men i min bok så er det også en flue som er en gigantisk misforståelse, for den ble jo oppfunnet som en klekkende vårflue, men den blir nesten utelukkende brukt som en døgnflueklekker. Så ja, jeg er ikke sikker på hva opphavsmannen var, det er mulig han hadde tatt seg en liten whisky når han bandt den flua. Men heldig var den uansett. Uansett? Ørretten bryr seg ikke, ikke sant? Eller har den, så det... Nei, det gjør den ikke. Og videre så må vi også i mai og videre utover i sommeren også, så må vi ha med oss en nymfe. En med gullhode på. Så jeg har valgt en klassisk Gold Ribbed Horse Air med gullhode. Det er på en måte en sånn standard nymfe som fisker veldig, veldig bra. Og som det ligger i navnet da, det er flue som er laget av kun ett materiale, og det er pels fra hareøre. Så det er på norsk en hareørenymfe, med litt gullhode og litt bling på. Fisker veldig bra. Den var på lista mi også. Den var på lista di også. Hør der, så samme bra. Samme Wally Burger. Ja. Store hjerner tenker ofte likt. Men Tore, det er jo en døgnflue-nymfe egentlig, men jeg må fortelle at jeg har ligget på i juli og fisket på natterstid etter sik som kommer inn og beiter på vårfluer. Og da har jeg brukt harøre-nymfe noen ganger med stort hell, altså. Det er akkurat i det de liksom bryter overflaten, og de driver og tar i en sånn semi-tørt vak, da kan harøre være giftig, altså. Ja, helt klart, og jeg tenker jo at en harørenymfe, den kan jo fiskes både som en vårfluelarve og som en døgnfluenymfe, litt avhengig av hvor tjukk den er i skrotten, holdt jeg på å si. Så er den litt lubben, så går den glatt som en vårfluelarve også. Ja,
du rufser den opp litt før du hiver den ut. Jep. Men så bryter vi over i juni. Det er virkelig festmånen. Det er den store døgnfluemånen. Det er da Espen ikke er på jobb. Mm. Han tar seg fri fra 15. juni cirka, og så fisker han ut Sankthansuka og litt ut i juli. Det er i hvert fall drømmemånedene her på Østlandet. Og da er det igjen da, nå vil jeg gjenta meg selv litt, men disse Parachute Adamsene, de skal få kjørt seg utover i juni. De kan representere veldig mange av de døgnfluene som har klekketid da. Men videre så kommer en annen interessant døgnflue som er veldig viktig, som kommer ut i juni, og det er Ephemera vulgata, eller Ephemera danica. Der er vi over på latin igjen, men det er på en måte de begrepene som stort sett blir brukt om disse store døgnfluene. Da. Det er Norges største døgnfluer. De er veldig tett slekt med hverandre, men den ene, vulgata, den er kun i stillevann, og danica, den er kun i elv. Ja, du finner noe vulgata i stilleflytende, rolige elvepartier også. Da. Men de er viktige, og de er ekstremt kule å fiske når de store døgnfluene klekker, da er selv de store ørretene ordentlig på hugget. Da tenker jeg at, oi, her er det mye mat, det er stor mat, det er masse protein, her må vi være med på festen. Og det blir fest. Så det å ha et godt vulgatavann på lur, det er noe av det viktigste en fluefisker kan ha i banken. Kan jeg bare skrive under på med en gang, altså. Dette er utrolig viktig. Men jeg hadde en rar vulgata-opplevelse, Tore, som jeg må drøfte med deg, fordi at jeg dro til et vann for å fiske. Jeg visste egentlig ikke at det var et vulgata-vann, og det var så tidlig. Det var faktisk på selveste 17. mai. Så jeg hadde liksom ikke trua på at det skulle være så veldig mye annet enn mygg, da, og kanskje en og annen liten døgnflue. Og så spruter det opp med vulgata, og det starter litt med en vakfest uten like, og der står jeg litt sånn ribba uten de riktige fluene i boksen, tatt med buksene nede, langt hjemmefra. Hva gjør man? Jeg gravde og gravde ned i den der fluegreiene mine, og nederst der så fant jeg en Finnmark-boks, og i den boksen så hadde jeg liggende masse Daddy Longleg, stankelbein, imitasjoner. Det funket dønn under vulgata-klekkingen, altså. Så det er bare tipset. Bare fyll opp med Daddy Longlegs, gjerne med litt sånn CDC-kropp, så de flyter litt godt. Da er problem solved, altså. Og for en glede det er. dette trenger du ikke å drøfte med meg, Espen, for det stemmer så bra, og det stemmer også med på en måte, det innledende punktet jeg hadde her oppe, hvor dette med størrelse på flua. Så treffer du med størrelsen på flua, så en Daddy Longleg, den er røffelig like stor som en vulgata. Det er det fisken går etter. Den gjenkjenner byttedyra først og fremst på størrelse. For det er jo, som du sier, det er vi har en intellektuell kamp med noe som har hjerne på størrelse med en ert her, så vi skal ikke overdrive. Vi skal ikke tillegge fisken for mye intelligens. Men svær som en fyrstikkeske. Det er liksom sånn at vi snakker ordentlig flue. Ja, de er som 40-45 millimeter store, ordentlig slagskip, og de er jo usedvanlig vakre. Det er jo noe av det vakreste i norsk natur. Det er en nyklekt vulgata, det er et syn for guder. Trond Gunnar, jeg sender deg et bilde etter sendingen av en slik en, så du skjønner hva vi snakker om. Du, Espen Farstad, akkurat nå kan jeg faktisk fortelle at jeg er jo en enkelt sjel fra Trønderåkens vugge. Når jeg har artikler om fluefiske, da bruker jeg alltid en vulgata. For jeg har et vakkert bilde med en vulgata. Men, så akkurat det, den kjenner jeg til. Resten her er noe uklart for meg, men vulgata, det er jeg innenfor. Jeg har den. Vi hopper videre. Jeg prøver å ta litt sånn i rask rekkefølge, sånn at ingen skal legge merke til om jeg har jeg 12 eller har jeg 13. Jeg tør sikkert det er lenger, altså. Det. Ikke sant? Så bra. Neida, jeg vil også ha med en det vi fluefiskere kaller en spent spinner. Mm. Det siste livsstadiet til døgnfluene, det er når de legger egg og dør. Og da dør gjerne hundene på vannfilmen. Etter egglegging, og da blir de liggende helt stille med vingene ut til siden. Så de ser ut som en sånn krasjet bombefly, bare at de er litt mindre.
det har fisken en tendens til å spesialisere seg på. Treffer du på en sånn, et sånt spinnerfall, som vi kaller det, så da kan du egentlig glemme å fiske med noe som helst annet. Da står fisken bare og tar de. Så det må vi ha i boksen for å gardere oss. Videre så vil jeg også ha med en skal vi ikke si noe mer om det? Vent litt da, for at det, ja, jo, men dette er jo, nå er vi inne på det vakreste, for at det, dette er jo, jeg må forklare det da, for at det er jo, dette er jo kveldsfiske. Dette, dette spinnefallet skjer på ettermiddag kvelden, kanskje den, alt roer seg, vind roer seg litt, det blir stille, det blir, får disse fløyelsfargene om kvelden, ikke sant? Og så flyter disse nedover, og disse insektene har jo fisken all verdens tid på, fordi at de flyter jo dødt på vannflaten, ikke sant? I en stilleflytende elv, for eksempel. Så den vil jo gå opp med en sånn uendelig ro, og rulle forsiktig over og plukke med seg dette insektet og ned igjen. Og dette kan du stå og observere, ikke sant? Og du, altså, du blir jo helt gal av å se på dette. Og så legge ut en sånn spent spinner, få til en perfekt drift. Nå snakker vi presentasjonen, Tore. Dette er det vanskelige av det vanskeligste. Og når den fisken da til slutt stiger opp og tar, dette er jo den ultimate fluefiskelykke, mener jeg. Spent finnefiske på kvelden i en stilleflytende elv. Det blir ikke vakrere, altså. Nei, du er inne på noe her, og jeg får litt sånn tårer i øya og gåshud på armene når jeg hører deg snakke nå, for det er utrolig artig. Og når, hvis vi i tillegg da finner deg Finnmarkselv med en stor kulp og utløpsose av den kulpen, der har ørreten en tendens til å samle seg på sånne kvelder. Og da står de, og, for da kommer alle de døde døgnfluene inn i den trakta som den utløpsosen er, og da står de der og slurper i seg, så da kan du plukke både 1, og 2, og 3 og 4 hvis du er dyktig og heldig. Men navnet spent spinner, jeg hadde forventet at det var noe som spant, men det er det sannsynligvis ikke. Nei, det er det at vingene er spent ut. Ok. Mm-hmm. Jeg har bestemt meg for at hvis jeg en gang, som den kunstnersjelen jeg er, skal skrive en roman om fluefiske, den ensomme sjelen som vandrer rundt og som bruker livet sitt på det, den skal hete Spent Spinner, den romanen. Skjønner du? Den skal jeg kjøpe. Ferdig. Ja, det hører jeg. Jeg har allerede titlen, det er bra det. I slutten av juni, da skjer det også noe annet vakkert i elver og vann. Da kommer de første vårfluene. Og det er sånne små, brune, hyggelige skapninger som er veldig viktig føde for fisken. Den også, prosentvis, så utgjør vårfluene en langt høyere andel enn det døgnfluene gjør. Så vårfluer, det må vi ha. Og der er det en liten, brun sak som har vært et av mine hjertebarn i alle år, som heter F-Fly. Konstruert av Marian Fratnik, en luring fra delvis Schweiz og Slovenia. Den er laget med kun ett materiale, bare bindetråd og CDC, altså denne fjæra som vi finner i gumpen på andefugler først og fremst, men også på skogshøns. Dette er den litt stygge fetteren til døgnflua, ikke sant? Han, det er egentlig ikke noe veldig fin flue, men han er viktig. Ja. Ja, den er kanskje ikke så estetisk vakker, men jeg er litt sånn, det er arbeiderklasse flua. Dette er viktig, altså. Det er, som rasjonell fluefisker, så hopper du ikke over vårfluer. Men hvorfor kommer vårflua i juni, slutten av juni? Det er et veldig artig spørsmål, og jeg er veldig glad for at du stilte det, for der finnes noen anekdoter og noen skrøner og noen myter. Jeg skal dra en av dem. Det er mye som tyder på at dette er at det har skjedd en språkforvansking på et eller annet tidspunkt. Fordi på latin så heter vårfluene tricoptera, og for de av dere som er gode på latin, så kommer det av tricos, som er hår, og coptera er vinger. Altså hårvinger. Ikke vårvinger, men hårvinger. Helt riktig. Så teorien er at en eller annen gang på 1500-tallet så satt det to munker ved siden av hverandre på et kloster i Danmark, og da var det sånn at den ene leste opp, og den andre skrev ned.
og at den, jeg tror kanskje den ene munken hørte litt dårlig. Så når han sa, leste opp hårfluer, så sa han andre vårflue, og så bekreftet han ja, og så ble det. Så jeg tror det der det ligger, for det helt merkelig. Det jo en flue som overhovedet ikke opptrer om våren. Den jo først og fremst en sommer- og en seinsommerflue. Svenskene har jo skjønt det. For de kaller jo døgnfluer for dagslender og vårfluer for nattslender. Og det en mye presis beskrivelse, for vårfluen er en kveldsklekker og natterangler, mens døgnfluen er ute på dagtid. Helt riktig. Mm. Nei, men det skjer ting. Ugler i mosen og ulver i mosen og så videre. Espen? Ugler i mosen. Nei, jeg bare kom på en litt dårlig vits når vi snakker om munker. Dere vet hvordan de formerer seg. Celledeling. Ha! Unnskyld, det var et totalt irrelevant sidesprang. Det bare kom opp når vi snakket om disse munkene. Sorry, fortsett du, Tore. Nå følte jeg at den kulturelle oasen fikk seg en liten... Nå kom du ned på trønderrock. Nå er du omfavnet av trønderrocken. Vær så god, Tore. Vi går ufortrødent videre inn i juli. Og det også er jo en... Starten på juli er jo en døgnfluetid, men også en vårfluetid. Det er på en måte det oppsummert, så er juli er døgnfluer og vårfluer om hverandre. Vårfluene er jo sånn at de litt små vårfluene, de klekker kanskje i starten på juli, slutten av juni, mens utover i juli, så da kommer de store. Da kommer det ganske vårfluer opp i en 35-40 millimeter. Og det er ordentlig god mat som fisken er ivrig på. Og da må vi ha en litt større vårflueimitasjon som flyter litt bedre. Og der er det en av mine favoritter, er en flue som heter CDC en elk. Mm. Også en enkel flue med to materialer, det er CDC. Og så er det hår fra den amerikanske hjortedyret som heter elk. Den har litt andre egenskaper enn norsk elg og norsk hjort. Litt mer massive hår. De er ikke fullt så hule, og det gjør at de oppfører seg litt bedre når vi prøver å binde dem inn. Men det går an å binde med rådyr også, for all del. Apropos språkforvirring, det ble ofte skrevet elg da. Elk var elg, men det har ikke noe med elg å gjøre. Det var wapiti, den engelske navnet på elk. Stemmer. Hjortart. Men den har vært i, apropos språkforvirring, så har den dukket opp som elghår i norske fluebindebutikker, i hvert fall. Elk. Mm. Ja, det har den vel. I gamle dager, da. Ja. Det er kanskje ikke så rart, for det er sånn, hopper du til tysk, så er det vel elg, så om elg, så det er vel noen ord som ligger litt for nært hverandre her. Videre, der kommer Espen sin store favoritt, Daddy Longleg. Kanskje fjellflua over noen. Du reiser ikke på Hardangervidda, Femundsmarka eller Finnmarksvidda uten en Daddy Longleg i boksen. Det går ikke an. Og det er ikke helt uten grunn at vår gamle fluebinder virtuos Erling Sand, han var jo oppsynsmann inne i Femundsmarka og bodde inn på bua ved Grislihån i lange perioder. Han hadde stanga hengende under takskjegget der, og hvis du gikk forbi der, så kunne du alltid se at der satt det på en Daddy Longleg. Det var startflua, det var utgangspunktet, så han begynte alltid med den. Viktig flue. Jeg kan kanskje si hva den imiterer også. Det er jo engelsk for stankelbein. Stankelbein er jo et landinsekt, så sånn sett så er det ikke sånn type entomologisk riktig fiskeføde, men det er jo det som vi kaller for landinsekter. Da. Stankelbein og maur, også, som jeg skal komme til som neste punkt her, det er også føde som tidvis er viktig for fisken. Jeg er litt skuffet, for jeg faktisk noterte meg mør, og så hadde jeg håpet at du ikke skulle komme til. Ja, nei. Det er programleder. Han prøver liksom å ta rotta på de som han har invitert inn. Der har du det, vet du. Sitter og venter, men jeg regner med at den kommer, ja. Jeg begynner å kjenne den nå. Et lite tips da, som gjelder egentlig både Daddy Longleg og maur, som begge er landinsekter, det er at de fisker ofte veldig godt hvis det er litt vind. Hvis det er en god gammeldags tørrfluebris oppe på fjellet, så det å så lempe
hoppe ut på en maur eller en stor daddy longleg og vente og la det her drive utover, det er ofte veldig god medisin. Jeg synes ofte, Tore, at man kan, når man, altså maur er jo fryktelig artig, hvis du får en sverming med maur som, hvor det blåser en del maur ut på vannet, altså, og det morsomme er at du ser ikke disse vaka så godt som regel, for det ofte blåser litt da, for det er typisk sånne varme blåsedager, ikke sant? Men du hører det! Her blir plutselig hørselen inn, ikke sant? For du hører det der maursmellet når ørretten tar maur i ovnen, tar med voldsom kraft, ikke sant? Det er ruglete vann, og han skal opp og ta den her litt kjapt, så da smeller det i vannflata. Da skjønner du at nå er det, når du har hørt et par sånne på rappen, da skjønner du at nå er det bare å sette på maur en gang. Ja, det er helt riktig, og der så ligger det også et sånn lite tips, en sånn tommelfingerregel som jeg bruker mye. Hvis du er på fjellet, og du har en vindretning, det har man jo ofte når det blåser, så hvis du går på vindsida, altså der vinden blåser ut på vannet, der kan du ha stor suksess med landinsekter, med stankelbein og med maur, der vil de opptre ganske god antall. Mens på motsatt side, hvis du tåler å gå og kaste litt i motvind, så der vil jo alle krøplingene av døgnfluer som ikke har klart å klekke og sånne ting, de vil jo drive i land og samle seg der. Så der vil alle de akvatiske insektene drive i land og samles. Så hvis man tenker litt på vindretning og hva man imiterer, så kan det ofte være til hjelp. Jeg tar sjansen. Har du kommet til 12 nå? Nei. Nei? Jo da. Ja, jeg har egentlig det. Og det grunnen til det er at utover i august og september, som jeg også har med meg som 2 måneder her, der gjentas ofte bare mønstre, sånn at du tar med deg mange av de samme fluene, og kan fiske dem på samme måte, men det er de samme mønstre som går igjen da. Bare sånn helt kjapt, så august, små døgnfluer og vårfluer dominerer. Kommer du ut i september, så da er det igjen mer mygg, og kanskje også små døgnfluer og streamerfiske som gjelder. Litt tilbake. Ja, Jo Inge. Jeg sa du favoritten din på maur, Tore? Ja, det er rett og slett bare et maurmønster. Jeg har ikke gitt det noen sånn spesielt navn, men en skogsmaur i krok 12. Personlig så liker jeg at de flyter med rumpa litt nedi, at de ikke flyter helt tørt. Jeg tror fisken ser dem lettere når de ligger litt lavt i vannet. Du snakket innledningsvis om størrelse på flue, silhuett og farge. Nå har du 12, som er et sånt grunnsortiment. Er det sånn at hvis du overdriver litt, så blir flua di mer attraktiv enn alternative bytter som ligger på vannet? Det kan det gjøre, men det kan også være motsatt. Det som i mitt hode er en sånn generell regel på det der, er at hvis du har en normal, sparsom klekking, så forsøk å imitere størrelsen på det som blir tatt. For da tar fisken ofte alt som kommer. Rubbel og bit som ligner på det de spiser, den blir tatt. Men er det en sånn massiv klekking, det som vi kaller for teppeklekking, da kan det lønne seg å velge noe som står litt ut, og som er litt annerledes. Mange som har suksess med å sette på en døgnflue som er litt mindre eller litt større. Eller kanskje den har litt glitter og stas, litt bling i kroppen, et eller annet som gjør at den ser litt annerledes ut. Eller hvis du ser en ørret som driver og beiter, han er på vei inn mot der hvor du har flua di, når du tror at nå ser en flua med, så gir du et ørlite napp i flua, bare for å skape en liten bevegelse, bare for å liksom fange oppmerksomheten. Det er sånne greier. Det har med timing å gjøre. Da er vi inne på musikken. Men du, Tore, jeg har et par ting å spørre om her, altså, for at før han, programlederen, begynner å runde av med noen dårlige trønderrock-greier. Det er altså, vi har jo, det er 2 fluer jeg savner, som jeg virkelig savner, og jeg skjønner jo at du har måttet gjort et utvalg, og at det er vanskelig. Men det ene er, steinfluer hadde du ikke mer i helt tatt. Det er jo en veldig sånn tidlig egen flueart, men hvor viktig det er som flue, det vet jeg ikke, men jeg tenker, når du starter med mygg, så ja, men før det til og med, så går det an å fiske med steinflue, men det er sært, jeg er enig. Men den flua som jeg virkelig savnet, det er jo superpippaen. For meg er det liksom kanskje den beste all-round flua som er mulig å få fatt i. Det er en artig greie, for det var jo noen svensker som satt under en klekking av noen vårfluer og ikke fikk fisken til å ta, og de hadde jo imitert
ned til, jeg holdt på å si, nærmeste kjønnsår på den flua, det var så nøye, de hadde sittet og pirka og lagd, ikke sant? Og så er det en som tenker at dette er jo helt feil, det er jo ikke den perfekte visuelle imitasjonen, det er jo liksom bildet som fisken ser, og så var jo, dette er jo fluer som beveger seg i overflaten, så de prøvde da ved å ta dette hackle, altså disse fjærene som stikker ut, og få dem til å stikke ut på hver side av flua, sånn at bildet fisken ser er en et urolig bilde, et bilde av bevegelse, og dette funker altså, det er helt utrolig bra, og det, jeg synes det er litt morsomt, for det er jo imitasjonsfiske på det beste, hvor man liksom utfordrer seg selv litt på det man tror man driver med, og så en helt annen innfallsvinkel, og så får man en løsning på det, så det er greie. Men mens jeg først har ordet, så kanskje jeg kan få lov til å ta en liten limerick, da. Så siden vi alltid skal ha en limerick, så har jeg også laget den. Jeg burde få lov til å forsvare meg litt først, Espen, for limerick. Ja, gjør det. Synes jeg, en fordel. Du er helt rett. En sånn svømmepuppe, en sånn klekkende vårflue, det må vi ha med, og det har vi med. En CDC, en elk, den fisker veldig bra på sånn type fiske. Mm. Jeg kan også spe på den historien om disse svenskene, da de fant opp den flua, superpuppen, så fant jeg at den var så effektiv at de måtte holde den hemmelig. De var redde for at folk skulle tømme elva for fisk. Så første 2, 3, 4 årene som den eksisterte, så het den ikke superpuppen, den het hemmeligflugan. Og den ble jo oppfunnet i min bakgård i Rena elva av Bergkvist og Bostrøm, hvis jeg ikke husker helt feil. Ja, riktig. Stemmer. Når det gjelder det med steinfluer også, så har du også helt rett. Det er et sånt finfiske på steinfluer som kan komme veldig tidlig på våren. Jeg har vært så heldig at jeg har allerede vært ute i Glomma og fanget de første harrene på tørrflue, så det var veldig stas, og da bruker jeg en F-fly. Ja. Den er sånn lavt sittende, ligner litt på en steinflue, og har den lave, fine siluetten, så det funker helt greit. Så da var konklusjonen at han hadde helt rett, men feil. Da går vi tilbake til limerick. Da går vi til limericken. Ja, jeg går rett på saken. En fluefisker bosatt hos Statsbygg ble på fisketuren plutselig litt utrygg. Flueboksen var fin, fylt med fluer på latin, men fisken ville bare spise stikkmygg. Du verden, Espen! Ja. Bare sånn at programlederen forstår stikkmygg. Ja, altså mygg som stikker. Ja, det er jo også det. Du har fjærmygg, og så har du stikkmygg liksom sånn grovt sett, ikke sant? Og det var bare for at det skal jo gå opp i rim. Ja, ja, jeg beklager. Det er en slags nødrim. Messing with perfection, det var ikke helt innenfor. For en trønder er det vanskelig å se, ja, det er det det er. Ikke sant? Det er den type nødrim, du skjønner. Ja. Jeg utfordrer jo egentlig Tore til å kjøre det går liker noe introen på munnspill, og det tror jeg kanskje ble utsatt til neste gang, for jeg glemte det i starten. Ja, det burde du ha gjort meg oppmerksom på litt før, så skulle jeg ha vurdert det, og forkastet det. Du gjorde det sist, da, skjønner du, men jeg vant til å bare holde ut stammen, og jeg er undervurdert. Vi skal begynne å gå ned for landing. Selvfølgelig skal vi ha en hot or not før vi er helt ut. Men før det, kjære lytter, hjelp oss gjerne med å nå frem til enda flere, sånn at vi får spredt kunnskap og glede om jakt og fiske. Og del gjerne på sosiale medier, gi oss rating på app og podcast, og fortell om oss til jegere og fiskere som du tror kan ha glede av å høre på oss. Tore, du er et oppkomme av kunnskap, og har en formidlingsevne av de sjeldne. Hjertelig takk for besøket. Jeg er jo fortsatt... Jeg tror vi skal lage en ordentlig artikkel, fordi i og med at jeg hadde litt problemer med å følge med, så skal vi lage en ordentlig artikkel på den norske flueboksen som vi skal tilgjengeliggjøre. Og jeg forventer vel at det blir en del diskusjon på sosiale medier etter det her, når noen tusen fluer er redusert til 12. Men vi forstår henne av. Det er ikke jeg som får det største problemet. Det er et par andre her nå som vil slite litt. Før vi går helt ut, er jeg klar for hot or not? Ja, visst. Og nå skal vi gjøre det sånn at Tore skal svare først, og så skal Jo Inge svare, og så Espen. Og vi starter. Oppdrettsrøye, hot or not? Not. Var det Espen? Not? Nei, det var Jo Inge. Det er ikke bra her, Jo Inge.
Nei, ok. Beklager virkelig mye. Not. Not. Oh, ja, not på alle sammen. Oppdrettshjort. Hot or not? Not. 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 Ok. Smalahove. Hot or not? Hot. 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 Jaguar I-Pace. Hot or not? Not. Hot. Hot. Toyota Land Cruiser. Hot or not? Definitivt not. Hot. Hot. Og billige fluestenger fra Kina. Hot or not? Not. Not. Hot. Ja, kunne jeg. Men da skal vi gå ned for landings, folkens, med en felles hot låta. Det skulle ha tatt seg ut med Namsos-rockeren Jean Torsvik. Hot or not? Not. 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 Det var han. Heter han Sjant? Alle sammen. Hjertelig takk for det, og velkommen tilbake neste fredag.